President, mitt spørsmål går til klima- og miljøministeren. Alle kan vel være enige om at med det valgresultatet som vi har fått i USA nå, så blir det mindre grunn for Norge til å lene seg på andre nasjoner, og større grunn i mange politiske områder til å ta ansvaret selv, og det gjelder selvfølgelig også, ikke minst, i klimapolitikken. Så har alle partier, med unntak av Miljøpartiet De Grønne, i denne salen inngått og forpliktet seg til et klimaforlik om utslippskutt fram til 2020. Dette er også nedfelt i regjeringserklæringen. Og da er det interessant å minne om det som en av klimaforlikets hovedarkitekter, Jens Stoltenberg, skriver i sin nye biografi. Han skriver om da klimaforliket ble vedtatt at, citat, da skjedde noe som ofte skjer i norsk klimapolitikk. Vi setter oss ambisiøse mål om utslippskutt langt fram i tid, men når datoen nærmer seg og vi ser det begynner å bli vanskelig, så slutter vi å snakke om dette målet. Og så begynner vi å snakke om mål som vi setter mye lenger fram. Slik har vi bedratt oss selv flere ganger. Bedratt, president. I regjeringens statsbudsjett for 2017 står det nå ingenting om kutt fram til 2020. I stedet snakker representanten for regjeringen mye om mål i 2030. Så spørsmålet til statsråden er: er regjeringen nå i ferd med nok en gang å bedra oss og avlyse forpliktelsene i klimaforliket fram til 2020 til fordel for mål som settes 10 år lenger fram? President, la meg først få korrigere representanten Hansson i at vi i budsjettet ikke refererer til utslippsmålet for 2020. Det gjør vi. Representanten kan gå til avsnitt 2.5 i Klima- og Miljødepartementets budsjettproposisjon og lese grundig og finne det. Vi forsterker klimaforliket. Det gjør vi med en kraftig styrking av bevilgningene til Enova. Vi har forlenget elbilfordelene utover det en åpenbart motvillig Stoltenberg la opp til. Vi overoppfyller jernbanesatsningen i NTP med 4,6 milliarder. Vi har fått på plass en planmessighet, en forutsigbarhet og ikke minst krav til bærekraft i biodrivstoffpolitikken. Alle disse tingene gir klimaresultater. Noen av dem gir klimaresultater før 2020, andre vil gi klimaresultater på lengre sikt. Det er vanskelig å kvantifisere tydelig hva som vil skje år for år, men at dette er viktige skritt og at de forsterker politikken i klimaforliket, det kan heller ikke representanten Hansson løpe bort fra. Så er det ikke så rart at vi har en sterk oppmerksomhet om 2030. Parisavtalen dreier seg i første omgang om hva vi skal gjøre frem til 2030. Vi har arbeidet hardt med innmelding til Parisavtalen, med vårt samarbeid med EU, og det samarbeidet kommer til å representere et tidsskille i norsk klimapolitikk, og det jobber vi hardt med. Hvorfor sier jeg tidsskille? Jo, fordi da vil Norge ikke bare ha en kvotesektor hvor, som i realiteten innebærer en planmessighet, men også for ikke-kvotepliktig sektor. Vi vil få årlige utslippsbudsjetter i Norge for første gang. Det er budsjetter vi må rapportere på. Hvis ikke vi overholder utslippsforpliktelsene, så kan vi få tilleggsforpliktelser i form av sanksjoner. Slik at det er et betydelig løft som vil bety betydelige krav til å kutte utslipp i Norge, ikke minst i transportsektoren. Tiden ute. Hansson? President, jeg takker for svaret, og jeg konstaterer at statsråden oppskriftsmessig bruker det meste av tiden sin på å snakke om forpliktelsene i 2030. Og så må jeg da minne statsråden om at klimaforliket, som er vedtatt 2 ganger i Stortinget, ikke er et krav om å liste opp tiltak som vil ha en eller annen effekt en eller annen gang. Det er et krav om å kutte norske utslipp ned til 47 millioner tonn i 2020, ned fra de 53 omtrent som vi kutter nå. Og da er det altså slik at statsråden indirekte bekrefter at dette har regjeringen ingen konkrete planer om å gjennomføre. Og spørsmålet blir da, kan statsråden like godt her og nå i Stortinget bekrefte at regjeringens forpliktelse til å oppfylle klimaforliket nå er lagt død? Helgesen. President, som vi skriver i budsjettproposisjonen, så holder vi fast på utslippsmålet for 2020, men vi ser også at det er krevende å nå. Vi gjør konkrete ting som vil ha resultater før 2020.
Det at vi har forlenget og forsterket elbilfordelene, det gjør jo at mål for utslipp fra den enkelte bil som etter klimaforliket skulle nås i 2020, vil bli nådd neste år. Dette er raskere resultater enn mange trodde. Det at vi styrker Enova har gitt Enova en mulighet til å legge til rette for landstrøm i Hordaland, slik at de nye ferjeanbudene der kommer til å kutte utslipp med opp mot 90% de neste årene, men neppe før 2020. Det viktigste er at vi har en trygg og god bane mot lavutslippssamfunnet. Det er viktigere enn hvilke kutt vi får år om annet. Så er det slik at vi ikke kom til dekket bord. Når utslippene i Norge økte nå i fjor, så var hovedgrunnen til det en oljeutbygging som ble vedtatt under den rød-grønne regjeringen, med bred tilslutning fra denne sal.